Hei og velkommen til vår podcast. I dag har vi tenkt å prate om NDC, som var for ikke så veldig lenge siden. Og, ja, jeg heter Rustam. Jeg fagleder og arkitekt i Comptons. Og jeg har med meg Philip og Hans Morten. Ja, jeg er Philip Forlan. Jeg er sjefsarkitekt i Comptons. Jeg er Hans Morten Smiles, funksjonell arkitekt og prosjektleder i Comptons. Ja, i dag har vi tenkt å prate litt om NDC, hvordan dette var, og hva har vi sett der, og ta en liten oppsummering av det. Så vi kan jo starte litt fra starten, da. Det er jo alltid lurt. Og da kan vi kanskje si litt et par ord om hva er NDC, og hvor finner det sted. Litt sånn, på en måte, for de som kanskje ikke har vært på dette før. Mm. Ja, så de holder jo konferensen sin på Oslo Spektrum, og i år så var det nesten 2200 deltagere, hørte jeg. Og det dreier seg mest om .NET-teknologi, med litt software-engineering også, er litt mer generelt. Mm. Og de har mange tracks. Jeg tror det var 9 stykker, så det er mye å velge mellom hver eneste time. Så, det er en 3-dagers konferanse også? Ja, de har workshops på tirsdag og mandag. Ja, sånn. 2 dager, og så har de 3 dager med konferanse. Ja, så det er nesten en hel uke da. Egentlig kan du være der en hel uke, ja. Det er jo bra. Mm. Det hele starter ofte da med en keynote, og den keynoten, det var vel de fleste, altså, vi har fått vel med oss alle sammen, tenker jeg. Og så er det noen par ord å si om den. Det var jo ganske underholdende, husker jeg. Ja, det startet jo med en NDC-låt. De hadde jo tatt fra The Dire Straits. Laget en cover. En cover, ja. Det var veldig vellykket, synes jeg. Stemmen var jo riktig, og så var det en bra tekst. Mm. Så det var veldig morsomt å se. Og så hadde jo Dun Beatty en sesjon om Are there any questions? Mm. Så han begynte jo konferansen med å spørre om det var noen spørsmål, og så snakket han om veldig mye forskjellig, egentlig. Han var innom nesten alt, inkludert bitcoin og sånne type ting. Fordi det var en sånn felles sesjon som var midt i hele Expo-området, så de hadde jo kommet en liten scene. Ja. Så det var jo også litt enkelt å få med seg også. Mm. Og den var ganske underholdende. Ja. Det var mye morsomme ting han tok opp, og det var, det var ganske mye relevant. Det var kanskje litt en underholdende måte for det. Og så var det en del ting han stilte spørsmål om, som fikk deg egentlig til å tenke om hva er egentlig et spørsmål. For han spurte deg om what is the capital of Norway, og det er jo både Oslo og N og litt sånne forskjellige ting. Så kontekst for et spørsmål er viktig. Det var mye sånn semantisk. Ja. Vi var inne om det semantiske også. Ja, det var litt interessant. Hva slags publikum er det som kommer vanligvis på NDC da? Er det bare, hva tror dere? Jeg tror det er en kombinasjon, men det er klart det er mange som er ganske teknisk drevne, og som har mye kompetanse innenfor det området. Mm. Det er ikke så mye admin-mennesker, tror jeg. Mm. Nei, ja. Så det er en ganske høy geek-faktor, generelt sett, absolutt. Ja. Det er jo litt det at det ser du jo også litt på foredragene, men det er jo litt sånn, det er ganske god bredde der, eller ikke vel? Ja, det trenger ikke å være sånn den hardeste .NET, C-sharp, nølen til å være der. Nei. Du får liksom mer ut av det. Du finner liksom tracket, eller altså, du finner alltid noe for deg, liksom, uansett om du er interessert i det hotteste innenfor koding, eller om det er faktisk mer funksjonelt, og nye teknologier, ting som kommer, etc. Men generelt er det veldig Microsoft og .NET. Det er det absolutt. Det er klart, det er helt klart på den siden, men
Det klart mange av Microsoft-produktene også jo etter hvert integrerbare også med andre rammeverk. Og det ser du også mellom området, at det kommer jo inn i JavaScript blant annet. Ja. Og så det en del arkitektur og, absolutt, og ja, sånn type litt mer generelle ting. Da. Ja, og fordeling da, på sånn, hva tror dere, hvordan, hva var følelsen på fordeling på internasjonale og lokale, både foredragsholdere og deltakere da? Ja, det er mange lokale og internasjonale. Jeg har pratet med veldig mange sånne, som var bare deltakere, men de var fra rundt omkring hele verden. Ja, de var, ja. Så det var litt morsomt å se da, at det var litt folk fra, ikke bare fra Norge rundt, men at de var faktisk fra litt rundt. Ja, så hele konferensen er jo på engelsk, så det vi har også gjort med tanke på at det skal inntrykke et internasjonalt publikum. Så det var det inntrykket jeg sitter igjen med, så jeg tenkte bare høre litt om dere hadde frem til lignende inntrykk. Ja, altså foredrag da, er det noen spesielle foredrag som man husker på en måte når man ser litt tilbake på det, og sånn bortsett fra keynotes og litt sånn? Ja, jeg husker nå i hvert fall, det var jo blant annet litt om en del om chatbots og de assistentene som etter hvert begynner å få rundt. Mm-hmm. Altså, det blir flere og flere av de også. Absolutt, helt klart. Så her så var det da et foredrag av Heather Downing om Alexa, og hvordan du kan programmere da for Alexa. Det var jo veldig interessant foredrag. En del sånne uventede små saker som dukker opp med ny teknologi. Og hun fortalte jo blant annet at hun har jo en Alexa, en sånn Echo Dot, stående hjemme. Og så hadde hun lagt merke til at på den Alexa kan du se, altså du får en profil i forhold til stemmen din som blir lagret. Og så la hun merke til at det var plutselig blitt to profiler okay, som var registrert. Og hun forstod ikke helt hva det var, inntil hun fant ut at det var nabojenta som sto utenfor døra og snakket da med Alexa Erkoboten. Og fikk da liksom, hadde en samtale med den. Okay. Så det var jo ganske interessant at, spesielt både det liksom ny teknologi, forhåpentligvis så kunne hun ikke si Alexa brenner huset mitt liksom. Men mer det er også hvordan forholdet barn også har ja, fått ting til den teknologien. Ja, ikke sant? At det er liksom bare, for de så er det... Det er faktisk veldig interessant, og så er det litt morsomt sånn i sikkerhetsaspekt av det hele da. Absolutt. Så hvis du på en måte har den stående i huset ditt, og så kan du faktisk styre en del ting uten bare uten noe videre. Helt klart. Du kunne jo bare skru opp varmen. Ja, ja, ikke sant? Ja, det er det akkurat det. Så sikkert jo varmen åpne opp vinduet så gardinen går i over en flamme etter en sånn gang, så det kan være festlig. Ja. Det er kanskje ikke så veldig festlig da. Nei, det er ikke festlig, men det er til ettertanke, ja, for å si det sånn. Ja, absolutt. Og det er jo mer og mer av tingene våre som blir koblet sammen. Mm. Den, altså, vet vi hva slags kombinasjon av elementer som sammen kan skape en farlig... Ja, ja, absolutt. Du har koblet TV mot det, mot det, mot det. Mm. Altså, det var interessant. Så var det også et annet som festet seg litt. Det var som heter det Doing DevOps as a Politically Powerless Employee. En bra titel. Ja, det var et bra titel. Jeg tror veldig mange utviklere kanskje føler seg litt sånn powerless til tider. Yeah. Og altså, hvordan kan vi liksom få moderne måter å jobbe på, og effektive måter å deployere nye løsninger på? Ja. Mm. Og litt av poenget her var jo at selv om du kanskje ikke føler at du har så mye kapital, som, spesielt som fersk utvikler, da, så finnes det likevel måter du kan påvirke omgivelsene dine rundt på. Ja. Og alt fra det liksom vær sikker på at det du får, at du viser verdien av det du gjør, og klarer å få regnet om til kroner og øre, sånn at administrasjonen ser det. Men også at kanskje noen er så ikke sikkert at du behøver å fortelle alle. Altså at du kan gjøre forbedringer, mindre forbedringer, uten at du nødvendigvis behøver å gå gjennom hele hierarkiet og spørre om lov.
Så egentlig bare gjøre det, og så... Absolutt, i hvert fall hvis du ser at det har stort sett positive konsekvenser. Ja. Det er liten risiko ved det. Så er det noen ganger lettere å be om tilgivelse enn om tilatelse. Ja, ja. Så... Det er veldig få sjefer som blir sure fordi du sparte litt ekstra kroner, eller klarte å tjene litt ekstra kroner ved å gjøre noe smart. Så... Absolutt. Så... Så konklusjonen egentlig bare å prøve det små, kanskje? Ja, prøve det små, og prøve deg fram og se hvordan det virker, da. Det er, ja. Sånn det, som, ja. Det, er det som er litt med mange av disse altså buzzwordene også, som er. Ja. Altså, det er ikke nødvendigvis sånn at det er så veldig forskjellig fra måten du jobber på, men det er mer en tankemåte og en prosess som du kan dytte litt på, i stedet for å nødvendigvis da ha... oi, nå gjør vi DevOps, nå gjør vi Agile, nå gjør vi det. Det er liksom sånn, det er en prosess. Det er egentlig litt samme måte som mange har innført smidig på, å bare gjøre det i et prosjekt og bevise at det funker, og så... Ja, altså da får du mer aksept også for alle andre rundt deg, altså fra den nye skumle tingen, alle de, og hva det måtte være da. Så det er jo en veldig fornuftig tanke da. Absolutt. Så, ja, var det noen andre foredrag som... Ja, jeg var på de litt mer generelle foredragene, så det er egentlig to foredrag som jeg husker best, og det ene var om event sourcing og event storming av Matthew McLaughlin. Litt som DDD-land. Ja, litt, ja. Og det var en bra introduksjon og oppfriskning av hvordan man gjør DDD. Og særlig da hvordan man ser på events og hvordan man, hva man må tenke på, og litt sånn fordeler og ja, sånn sett også litt sånn ulemper noen ganger, at det er ikke alle systemer som skal være event-sourced. Noen systemer er jo bare å registrere noe, så trenger vi ikke å huske hvem som gjorde hva når og sånt, så da passer det jo ikke, men noen andre systemer er det kanskje en fordel å huske hvem som gjorde hva når, slik at man kan spille om disse eventene senere, i stedet for å måtte konvertere databasen, bare spille dem inn i en tung database, og så få databasen på nytt på den måten. Og litt, en ting han nevnte var polyglot persistence, som var et ord som ikke jeg hadde hørt før, men som jeg siden har hørt flere ganger. Det er ofte sånn at når man lærer noe nytt, så oppdager man plutselig at det er mange som snakker om det, det bare ikke registrerte, men polyglot persistence går ut på at du lagrer data i forskjellige formater, i forskjellige databaser. Og før så, jeg er sånn... gammeldags, at før så var det sånn at data skal bare lagres på ett sted, og lagre to steder, det er veldig fyrt. Men når man tenker seg litt om, så er det jo ofte at datene blir også brukt på to forskjellige, tre forskjellige måter, og da er det viktig å lagre dem på et format som er lett for å hente det ut igjen. Ja, så du optimaliserer for ytelse da, i stedet for å, liksom, fri lagring er så billig, at du bare lager det. Du kan bare lagre det, Så lenge du vet hva som er master og slave og sånne type ting, og du har litt styr på hvem som er sjefen for datene hvor, så går det egentlig bra, så kan man jo gjøre... lage bedre systemer. Så det var det ene foredraget. Det andre som jeg også var på, det var Simon Brown, som snakket litt om arkitektur og hvordan man skal dokumentere og visualisere. Og det er egentlig veldig mange trivielle ting, eller selvfølgeligheter han sier, men det er greit å få det satt litt i system og i en kontekst, da. Altså at man skal jo ha oppdatert dokumentasjonen om arkitekturen sin og følge den, det er jo en selvfølgelig, men det er ikke alle som lykkes med å faktisk gjøre det, så hadde en del triks. Det tror jeg er ganske vanlig, men har problemer med mange steder, og dokumentert skikkelig. Ja. Det er jo ofte sånn, det er, men det, ja, det høres ut som... Ja. Han nevnte det også en sånn paradoks, og det er at vi klarer jo å lage systemer for byggarkitekter, slik at de kan dokumentere sin arkitektur. Men når det kommer til verktøy for IT-prosjekter for å beskrive IT-prosjektets arkitektur,
da finns det förbausende lite och väldigt få som brukar det som finns. Det är liksom det är något att tänka över då. Ja. Det var det ena föredraget, det var ett till eller var det ja, det var de två. Som det var inte några fler än. Det var riktigt. Så det var intressant. Andre ting, var det noen spesielle sånne røde tråder i det hele konferansen? Den jo ganske stor, kanskje, til å ha en sånn en bestemt sånn på noen røde tråd, kanskje? Det noe på en måte sånn felles trekk på foredrag, mange av foredragene eller noe som dere merker? Vi snakket jo litt om det at tidligere så har jo som skyløsning og sånne ting, det har vært liksom det store halleluja med liksom Azure og Google Cloud og alt mulig. Nå det liksom, du får føle at det mye mer modent. Ja. Altså at det er liksom mer tatt som en selvfølge, at du kan liksom kjøre ting i skyen, eller du kan kjøre på MS. Så det er liksom, det er ikke noe, det blir knapt nevnt. Det er liksom bare... Det er mer sånn selvfølge at man bare, ja, vi kjører i skyen, men hvordan vi gjør det er jo kanskje det som er mer interessant. Absolutt. Ja. Effektive måter å ha, du pleier ut på. Altså det ble jo nevnt ting som serverless og sky og DevOps og sånt, men det var ikke noe hype på at nå skal alle gjøre dette her, og hvis ikke du gjør det så er det liksom fullstendig ute. Ja, det var mer nøkten forhold til sånne ting som teknikker og verktøy, i stedet for at dette er det du må gjøre nå. Absolutt. Så det er ikke noe hype. Nei, mer liksom prosessene, altså at sånn gjør du dette effektivt, etc. Sånn jobber du best. Ja, men det er bra. Vi har jo også hatt noen foredrag fra Comptas. Det kan vi prate litt etter pausen. Hvis du trenger mer faglig påfyll, kan du besøke bloggen vår på grensesnittet.comptas.com. Ja, velkommen tilbake. Vi fortsetter å prate om NDC, og nå tenkte jeg at vi kan prate litt om de foredragene som Comptasere har hatt på NDC. Det var jo noen... Du hadde et foredrag, for eksempel. Ja. Kan du starte med deg? Ja, jeg hadde en liten luntal om det å være SVG-arkitekt, i stedet for PowerPoint-arkitekt. Og egentlig så henger det litt sammen med det Simon Brown snakket om. Eller det blir litt sånn en kommentar til det. For Simon Brown er opptatt av at man skal bruke spesialiserte verktøy for å beskrive arkitekturen. Og han har jo rett da, på lavere nivå, men min mening er at på høyere nivå så burde man egentlig bruke helt generelle verktøy, slik at man kan tegne ting som man vil, at man ikke er begrenset av de symbolene som er bygget inn i verktøy, men at man kan gjøre helt som man vil. Og da ser jeg også at folk bruker PowerPoint. Og så er ikke bare PowerPoint, det er også Keynote og Impress, det er ikke liksom det generelle verktøy. Og da blir det ofte så kjedelige tegninger, fordi de har sånne standard farger og standard ikoner og sånt. Og alle tegninger ser jo nesten like ut, uansett. Mens når man bruker et litt mer generelt og egentlig et ordentlig tegneverktøy, så kan man jo kan man bruke litt mer tid på faktisk sette opp riktig fargepalett, bruke riktige formene, bruke riktig stil på ting, slik at det ser litt bedre ut. Yeah. Og da vil jo de som skal se på tegningene, altså et publikum, for eksempel en kunde eller andre arkitekter på huset og sånt, vi kanskje husker din tegning bedre, bare fordi den ser ikke så kjedelig ut. Nei, jeg tror det er et godt poeng der, altså at du må se an publikum for det. Er det for andre utviklere, så er det helt greit, ikke sant? Er det gjerne standardiserte verktøy, det er viktig. Men det du gjør når du går ut til kunden, er jo også å lage en promotering av ditt syn, da. Og da er det også viktig at du faktisk bruker markedsføringsteknikker der også, ikke bare et teknisk verktøy for det. Og også sånne enkle grep som å bruke selskapet ditt fargepalett, at du får riktige farger som stemmer med resten av presentasjonen, det
Det et veldig billig triks, men det ser plutselig veldig proft ut. Eller eventuelt det selskapet du presenterer for. Ja. Også, de har ofte gjerne også sin farge, sånn designmanual og farger og litt sånn type ting. Og da virker det allerede kjent for dem, uten at... Det er godt poeng, ikke sant? Du ser det mer for seg, ikke sant? At ikke det her sklir det inn i vår... Det er nesten deres arkitektur før de har kjøpt den. Mm. Ja, så det, Og det har jeg også opplevd selv. Altså jeg har brukt sånne tverkløy selv, og du får veldig bra positive tilbakemeldinger når du tegner arkitekturen i noe som... Det blir husket, det blir på en måte arkitektur. Men altså, samtidig så merker jeg at det er kanskje litt terskel for, altså, for de som... begynner med dette her, med arkitektur, med å jobbe med dette her, så kan det være litt utfordrende at du blir liksom hoppet, bare satt ut på et sånt dypt vann, vær så god, lær å svømme. Men det kanskje litt, hvis du har litt erfaring, så det faktisk kjempebra. Det kanskje det å se, altså, holdt på å si, se sammenhengen mellom en sånn custom arkitektur du har laget, og da et sånt standardverktøy. Og se at, ok, dette her betyr egentlig det samme som det, det er bare liksom en annen... Det er kjempeinteressant, og det er et veldig bra tema, det er veldig bra at du tar opp sånne ting også, det er jo sånt også veldig sånn type foredrag som blir antageligvis husket også, fordi den er jo annerledes. Det var vel flere kompetensere som var med som foredragsholder da. Ja, Magnus Sture var der, sammen med en ekskollega som jobber hos Hasfu nå, Ståle Heidmann. Og de snakket litt om hvordan de har brukt Kubernetes til å dytte multi-container-applikasjoner ut i Azure. Magnus skal skrive blogginnlegg om det, så det er bare å anbefale våre seere å lese blogginnlegg. Men det er litt sånn, kanskje litt uventet å bruke et Kubernetes, som er en Java bakgrunn, til å dytte ut ting i Azure-skyen. Ja, fordi det er ofte man hører, på en måte, når man ser på foredrag og presentasjoner rundt Kubernetes, så er det ofte sånn Java-kode og litt sånn, fordi den er litt sånn Google og alt det, alt det der. Og man holder seg ofte litt sånn i samme teknologisfære når man først er i gang, og så har de brukt noe annet. Og fått gode resultater. Og det er jo egentlig ikke helt uventet også da, fordi det er jo .NET Core og hele stacken der har blitt mye mer åpent og tilgjengelig på flere plattformer enn bare Windows og sånt, som gjør det faktisk enklere å tilpasse for sånne verktøy også. Det er jo veldig kult da, det er veldig interessant. Ja, det er mulig nå å bruke de beste verktøyene for spesifikke oppgaver og kunne blande litt mer på tvers av teknologier. Og det går jo ofte også sånn i, jeg føler at det foredraget også går i en sånn bok over, litt sånn annerledes foredrag som blir husket, og ikke litt sånn vanlig A4-typ foredrag som er jo en del av på en stort sett hvilken som helst konferanse da, som på en måte er en stort. Flere foredrag da? Var det noen flere som vi kjente igjen? Noen flere kompetensere? Ja, så var Jonas Vinje der. Også sammen med en ekskollega, Einar Høst, som er hos NRK nå. Og de kjørte da en presentasjon rundt Lambda Calculus. De har jo en liten, de startet jo en liten klubb her om, om Lambda Calculus, og så kalte det for Lambda Klubben, og hatt en del foredrag på flere konferanser, så da kjørte de en seanse på NDC også. Det er litt morsomt å se hvordan den har vokst, at den startet som en sånn på en måte liten sånn nå skal vi sette oss ned og tegne litt lambdaer på tavla, og så her i Komputas. Og etter hvert så har det blitt på en måte litt sånn både Komputas-ansatt og litt sånn ex-Komputas-ansatt og litt sånn, så nå ser jeg dem veldig ofte på teknologihuset, hvor de sitter og på et av møterommene og tegner og snakker om det. Det er utrolig morsomt. Så det er litt morsomt å se at Lambda-uttrykk har blitt mye mer mainstream nå. Vi har jo serverless, som er jo egentlig Lambda-uttrykk dyttet ut i skyen. Og da de startet, så var det slett ikke sånn. Da var Lambda, det var litt sånn spesielle, litt sånn nødvendige greier som bare noen få drev med. Men nå har det plutselig blitt sånn veldig
nesten vanlig å lage landeuttrykk og gjøre det. De begynte med det før det var klart. Ja, det var foran sin tid, ja. Og så var det en ekskollega til Andreas Algren som gjorde hos Steria nå. Og det ikke så ofte at jeg husker Lyntalen rett før min egen Lyntal. Ofte, sånn, det er litt andre ting jeg fokuserer på. Ja, da, da tenker jeg på min egen Lyntal, men han hadde jo Lyntalen rett før meg. Om Vue-rammeverket, som er et sånn JavaScript-rammeverk som prøver å konkurrere litt med React og Redux og de der. Men det var det du husker det. Ja, jeg husker det fordi det var veldig bra gjennomført. Jeg hadde brukt et sånt bont tema og litt sånn bondmusikk og altså bondmusikk og alt sånt. Hadde han sløyt på seg da? Nei, det hadde han ikke, men, han, men det var en veldig underholdende og gjennomført presentasjon. Så, så det, at jeg husker den i det hele tatt, det er, han gjorde en veldig bra jobb. Altså. Så, ja. Det hjelper gjerne litt å sette litt setting rundt det som er... Ja, som gjør at du liksom fester seg, ja. Skiller seg ut fra, fra mengden, ja. Han hadde jo kalt Lyntalen sin for View to Kill, og ja, så var... så han kjørte også, det var veldig gjennomført. Veldig bra. Ja, var det noen andre ting? Ja, du hadde jo en ting ja, det stemmer, på standen vår. Det hadde jeg. Det var jo ikke foredrag da, men det var mer som en greie som vi kjørte på standen. Der hadde vi en morsom robotarm som vi kunne styre, og så det var på en måte veldig sånn i oppstartsfasen av prosjektet, men jeg hadde veldig lyst til å vise det til folk og dele litt, og det var veldig gøy, og folk kom og tittet litt på og spurte hva det var, og det var sånn, og det var en veldig kul sånn robotarm som var egentlig en sånn mini-versjon av en industrirobot som er egentlig ganske sterk og kraftig og sånt. Ja, som, det er overraskende. Det er overraskende god fart. Ja, det er god styrke, den greia der. Ikke god presisjon på den også, og det er det hele fikk vi da på plass under to uker før konferansen, så det var altså på en måte alle utstyr og alle deler på grunn av noen leverandører eller et sånt type ting. Mm. Det tok litt tid, men det fikk vi jo, og så satt vi det sammen, og så gjorde vi det på en sånn veldig enkel start da. Mm. Så hvor vi på en måte bare styrte den litt med hjelp av litt sånn enkle skript, enkle PC-bevegelser og litt sånn type ting. Det var veldig underholdende å plukke opp sånne godteri og legge dem i en kopp. Mm. Og det var veldig mange som var innom og prøvde og sånt. Ja, ja, folk stod jo trippet og hadde lyst til å liksom prøve dette her. Jeg synes det var litt, helt klart at det var mye interesse rundt det. Og det er jo kanskje akkurat det at du har liksom industrirobotene som du ser. Men her er det liksom, åh, her kan jeg gjøre det selv. Ikke sant, her kan jeg styre dette her. Det var kult altså, at den har jo sånne luftkompressor og alt mulig rart for å styre en sånn klyper. Kunne ikke den også ut? Spides med printer, ja. Som det stemmer, vi kunne sette opp både printer og pen, og så kunne han tegne og gjøre masse morsomme ting. Og liten sånn spoiler alert er jo at vi kommer til å sette den opp til litt senere. Antageligvis, ja, skal ikke love for mye, men antageligvis til ja og sånn. At vi skal knytte den også med sky-teknologier som vi har på Google Cloud-plattformen, sånn type stemmegjenkjenning, maskinlæring, bildeanalyse og litt sånn type ting, sånn at basically du kan komme bort til han, og så sier du at jeg vil ha sånn og slik, og så bruker han da kameraer og bilder, bildeanalyse og litt sånn type ting til å analysere hvor den tingen du er ute etter ligger på bordet, plukker opp, og så gir den til deg. Og det blir en veldig, veldig morsom demo da, altså en veldig morsom bruk av alle disse tilgjengelige teknologiene, og det har jeg har sagt til alle som kom og sier fortsatt til alle, at dette er jo vår, hva skal jeg si, alibi for å lære masse ting, og så ja, kanskje ikke nødvendigvis vi sitter og styrer roboter i vår hverdag, men vi jobber ofte med maskinlæring, vi jobber ofte med skyteknologier, altså se hva som en eller annen skyleverandør, hva det måtte være, Azure, Google, Amazon, whatever, har å tilby, og hvordan du kan bruke dette her til morsomme ting. Så det er dette kommer til å bli en
interessant teknisk alibi da, for, ja, å lære, for å lære alle disse her. Det er ganske kult også liksom, å se noe fysisk. Vi er så vant til liksom, bare sitte og programmere og lage ting. Ja. Så ser du faktisk, nå, det noe som skjer faktisk i den fysiske verden. Så dette blir en sånn type ting som vi kommer til å prøve å få til da, til de, ja, neste mulige konferanse, demo, hvor det måtte være, så vi tenkte å sette den opp her også på kontoret. Kanskje vi kan ha det som tema til den podcast? Det kan vi kanskje prøve å prate litt om, og fortelle litt hvordan det gikk. Ja. Det kan være veldig bra. Mm. Det noen andre ting som vi kan vil si før vi takker for oss for denne gang? Nei, jeg var veldig fornøyd med konferansen. Jeg fikk jo deltatt i hvert fall sett på litt sånn ting som så er det litt sånn litt. Helt klart, og det er, som vi bare snakket litt om tidligere, så var det at du skal jo helst føle deg litt dum noen ganger når du går der, fordi fordi hvis du kunne alt dette her, så hadde det jo ikke vært så spennende. Det er det at du liksom går inn og får lov til å se på ting som er helt annerledes enn det du er vant med å se på, og så føler du sånn, Få litt inspirasjon, så tenkte jeg jo plutselig at prosjektet jeg jobber på, at egentlig så burde vi orientere oss mye mer mot events enn opprinnelig hadde planlagt, så det var direkte nyttig for det jeg gjorde. Men det er de impulsene fra helt andre områder enn det man vanligvis jobber med. Det er dette der, og det er ut av den vanlige, på en måte. Det er jo snakket om roboten også, ikke sant? Det er også en ting med, liksom, oi, hva hvis vi gjør sånn? Det er jo helt annet. Og det, det var veldig, veldig morsomt. Og det var jo faktisk, du får veldig mye folk fra andre sfærer, andre områder som du jobber med. Altså, det var faktisk noen som kom som hadde litt sånn robotikkbakgrunn, som syntes det var kjempespennende fra et helt annet perspektiv, fra et mer mekanisk perspektiv. Ja. Men fortelle de at jo da, men vi har tenkt å bruke masse av annen sånn software og cloud teknologi til å styre dette her, at det ikke bare sånn så hva skal jeg si, sånn mer eller mindre død kode som kjører dette her, og dette er levende, det blir levende prosjekt og så videre, og da blir de også bare, ja, det har jeg ikke tenkt på, fordi de er jo et helt annet mindset, ikke sant? De der treffpunktene der er veldig ofte interessant, ikke sant? Altså, liksom, man går imellom, og så kommer det liksom smarte hoder fra begge sider, så da så det blir veldig spennende å se hvordan dette prosjektet går, da. Så det får vi snakke litt om en annen gang. Men da tror jeg vi tar en sommerferie, en liten, liten sommerferie, og er tilbake med en ny podcast i august. Takk for oss. Ja, takk. Og god sommer, da. Ikke minst. Ikke minst. Viktig å komme til det, ja.